Kjetil Haug, velkommen til Bodø-Glimt. Takk for det. Hvordan føles det å være her i Marbella? Det føles veldig godt. Det er godt å komme ned og er klar for møte resten av gjengen og komme i gang på en ordentlig måte. Jeg gleder meg. Ja, du kommer på lån fra Toulouse frem til sommeren. Hvordan tror du de neste månedene blir for deg? Nei, jeg håper at det blir positivt både for meg og for laget. Jeg håper jeg kan komme inn og bidra. Det er jo det. Derfor jeg er her. Jeg har lyst til å være med og fighte og lyst til å spille for en klubb som Bodø-Glimt og være med og kjempe. Så jeg gleder meg bare til å komme i gang. Men du er jo opprinnelig midt i sesong, så du er good to go egentlig, selv om det er treningsleir her nå og sesongtrening. Ja da, jeg er fit for fight, så jeg har hatt en god oppkjøring for mange, mange måneder siden og er, som du sa, midt i sesong, så jeg er klar til å gønne på. Så bra. Hva som gjør at du har vært Bodø-Glimt nå da? Nei, det er jo klubben, prosjektet Bodø som er veldig, veldig interessant. Jeg kjenner jo noen av gutta her litt fra før, og alle som har vært her tidligere som jeg har pratet med har kun positive ting å si om både klubben og byen og supporterne. Og det er jo en klubb som alle har lyst til å spille for. Så når jeg har hørt at det her kunne bli en løsning, så var jeg veldig fornøyd. Du har jo tidligere vært i Manchester City, Vålerenga, du kommer fra Toulouse nå, du var i Sarpsborg i høst. Hvordan forhold har du til Bodø-Glimt da? Hvordan blir det å flytte til Bodø? Jeg sa jo eneste gangen jeg har vært i Bodø tidligere er jo kun på borteturer med andre lag, men altså, det virker jo som en fantastisk fin by. Så det å komme opp dit, det blir bare positivt. Så jeg gleder meg bare til å oppleve et nytt sted og en ny by. Den forrige kampen du spilte, det var på Aspmyra, men det gikk kanskje ikke så bra for din del. Nei, altså resultatmessig så gjorde du ikke det, men det er jo litt kult at forrige kamp var på Aspmyra, så det er jo litt moro. Ja. Du, de neste månedene du skal være her, hvordan tror du det blir i Bodø-Glimt? Det er Europa, det er CL-kvalik til sommeren, det er store forventninger til Glimt akkurat om dagen. Ja, det er det selvfølgelig til en klubb som Glimt som har oppnådd det de har oppnådd de siste årene. Så det blir jo, det er jo for min del utrolig morsomt å kunne komme og være med og bidra på alle fronter. Så nå så er det liksom bare å komme inn i gjengen, komme inn i gruppa, få noen gode treningshverdager, og så er det bare å ta det som det kommer derfra. Ja. Du er klar for trening i morgen, vil jeg tro? Ja, altså kroppen min er i hvert fall klar, så derfor får reisen ut av beina og en god natt søvn, så skal vi starte bra i morgen. Så får vi kanskje se deg mot Malmø på torsdag? Ja, altså det får du ta med trenerteamet, men jeg er klar for kamp, ja. Så bra. Velkommen, Kjetil. Takk for det.